Folkå. Nyttårsaften 2008. Går ned mot Idefjorden her. Da klumpet jeg i elva, så da ble jeg sånn passebløt. Sånn er det jo bare. Ser vi oppover der. Folkå litt lenger opp. Her bør vi jo gå greit opp. Kom oss litt lenger opp, så vi får sett litt. Det er et utrolig flott område i hvert fall. Faen meg hardt å gå opp den bakken her. Tenkte å klatre ned da, men jeg synes ikke det er noe utpreget gyteplass her i Folkoelva for sjørett. Bortover her så begynner jo en virkelig klatring. Så vi får bare følge med på høsten, og så får vi se hvor vi eventuelt er igjen, eller om det er noe her i hele tatt.